Her står jeg med Lyngdals assistenttrener Svein Olav Bråten. Og Svein Olav, det var litt av et oppgjør den 16. mai mot et veldig godt Stål Jørpeland-lag. Hvordan så du den kampen? Nei, jeg følte vi kom godt i gang. Raimond skåret fint mål, fint spill, fint putter, goalgetter mål. Så svarer Stål nok så raskt. For 1-1 føler kanskje vi burde ha hindret det målet der. Han bør ikke få lov å skyte i langhjørnet derifra. Så er det masse sjanse i kampen. Stål har nok litt mer og litt større sjanse enn oss. Men vi skaper jo en del sjanse, så får de 2-1 nok så tidlig andre omganger. Og Stål var det beste laget i den kampen, men de siste 15-20 minutterne så fester vi litt grep på dem og kunne kanskje fått inn en utligning. Men det, sånne kamper er det helt ok å tape. Vi møter et bedre lag. Stål er et av de to beste lagene. Ja, det gjør Jerv. Regner med meg kommer til å seile ifra, rett og slett. Statusen nå er jo 3 seire og 3 tap, og det må jo sies være bra for et nyoppbruket lag. Nå på mandag så er det Start 2 som venter på Sør Arena. I forhold til den kampen, Svein Olav, sannsynlig så blir det en ny spiller klar, sier Røkta. Ja, det stemmer. Han, Oddbjørn Sindland, som har vært i klubben tidligere, 19 år, blir 20 år i juli, han er tilbake igjen og vært i treff oppe i Molde-området. Det gir sitt A-lag oppe i 2. divisjon. Oddbjørn kjenner vi jo som en glimrende midtbanespiller med god teknikk, god oversikt, og han vil være med å kjempe om en plass, og dermed er faktisk best besatt, og det er på midtbanen. Vi er jo veldig godt besatt i mål, og ikke noe galt sagt om forsvar og angrep, men midtbanen og keeper er dermed best besatt. Så han er spilleklar og ser det ut allerede i morgen og debuterer igjen, eller redebuterer mot Kvinesdal for Lyngdal 2, og så er han med å fighte allerede mot Start på mandag. Plass på laget. I forhold til skadesituasjonen, hvordan ligger dere an der? Der er det litt dårligere stilt enn for i uka siden. Da, Raimond han brakk 3 bein i hånda nok så tidlig kamp mot Stål og spilte hele kampen med den skaden. Han har jo gips og sånn, så vi må få se om vi får polstret opp, sånn at han bruker rette bandasjen. Eivind Ege fikk seg en smell i kanskje menisken på treninga i går, så han er jo usikker. Han var på vei opp i bedre form, endelig god etter en tårskade. Tor Oskar er heldigvis med igjen for fullt, passer bra med jobb nå. Morten er syk i dag, men regner med han er klar igjen på mandag. Men det er litt mer rusk i maskineriet, det må vi regne med at det vil være 2-3 hele tiden. 3 mann med 2 gule hver, så ender ikke noen suspensjon. Det er det. Det er bra, Svein Olav. Så dere har lykke til mot Start 2 på mandag. De skal vi slå. Her står jeg med Korsans store sønn. Det ble i hvert fall kalt før. En veldig god fotballspiller. Som i fjor spilte for MK, men nå er vi i Lyngdal så heldig i å ha han her. Og Tore, hvordan har sesongen så langt vært for deg i Lyngdal? Nei, jeg gikk jo glipp av de første kampene og ut og reiste med jobben, så det var jo litt dumt, det var utrolig kjedelig. Så det var jo veldig kjedelig å sitte og følge med på Lyngdalsavis på oppdateringer og se at det gikk dårlig, men det var vanskelige kamper også. Så at, men nå har vi jo fått en del poeng, så vi vant de 3 kampene i bra gode dagseier alle. Da gjenger de veldig mye bedre. Absolutt. Når du har vært med i 4 kamper, og da har det blitt 9 poeng. Hvis du ser på Lyngdal-laget nå, hva mangler, synes du, i forhold til å være der MK var for et par år siden? Altså litt langt nede i 2. divisjon. Nei, for det som mangler på å komme opp til 2. divisjon, det er litt profesjonalitet gjennom hele linja med treninger og opplegg og seriøsitet på spillerne. Det er bare litt å gå på. MK hadde veldig mange rutinerte spillere som visste hva de gikk ut på, som var veldig flinke til å få det videre til de yngre. Det blir vanskelig når de eldre forsvinner, selvfølgelig. Det mangler et litt der i Lyngdal, så mangler det kanskje 1 og 2 spillere som kan ta noen steg. Det er fullt mulig av de veldig mange gode unge som er her.
På mandag så skal dere spille mot Start 2. Hvordan ser du sjansene for seier på Sør Arena? Nei, det tror jeg er fullt mulig. Det blir vel en typisk kamp i divisjonen vi gjør det igjen, tror jeg. Jeg tror det er et solidt lag, litt annerledes enn det vi har spilt mot, men det er sikkert veldig mye bedre spillet. Det er Bård Borgersen som trener de, og mange Kristiansand er litt misfornøyde med spillestilen hans, faktisk, fordi at han spiller ikke typisk makrellfotball. Han liker å slå litt langt død, så det blir nok fort et variert spill fra Start 2. Ja, det kan godt være, men jeg tror det er unge spillere som er kjappe til bein. Tidligere når jeg har møtt litt eldre, rutinerte karer som blir en helt annen type duell og krig. Og jeg tror ikke de holder nok bare den litt langs bakken her, og det handler bare om å ta dem på det de ikke er gode på.